kommer fra Tromsø. Hva du på Røros her I dag? Nei, jeg på grunn av Ski NM, da vet du. Vi skal jo arrangere det til neste år, så vi her for å lære. Hva som det beste med Røros? Det miljøet som her, de gamle bygningene, atmosfæren og trivsel. Fantastisk plass, jeg har aldri vært her før. Så det arkitektur, det mennesker, det kultur, det bare så flott, det bare går og koser meg. Det noe spesielt du har merket nå under NM? Nei, det vel at de alle veldig møtekommende, alle veldig blid og hyggelige, alle I festhumør. Men hvis det skjer en liten Akkurat nå står jeg og steker burgere til sultne NM-turister. Hva synes du det beste med å være her på Røros? Det miljøet og samholdet, og at vi klarer å skape noe ut av det lille vi har. Det synes jeg kjempebra. At det noe som skjer hele tiden, og vi klarer å gå sammen og skape noe sånn stort.